President, ligger et par briller her, hvis det noen som savner dem. Jeg synes, og Høyre synes dette en god melding, og det en melding som viderefører viktige prinsipper og tiltak, og gir anvisning på noen nye. Saksordfører redegjør på en god måte. Høyre støtter i det alt overveiende innfallsvinkler som regjeringen har lagt seg på, men jeg vil problematisere på vegne av Høyre enkelte forhold. Høyre har hatt veldig mange nyttige møter og egne høringer med for eksempel brannfaglig fellesorganisasjon. De representerer viktige deler av de private aktørene som man sier man ønsker å bedre samspillet med fra det offentlige side. Jeg håper at statsråden i sitt innlegg kan bekrefte at han vil inkludere denne bredt sammensatte organisasjonen når man skal utarbeide kjøttet. Nå har jeg skrevet skjelettet her, men det må i hvert fall være et skjelett med veldig godt kalsiuminnhold, siden det en god melding, som denne i sin natur Høyre ber regjeringen spesielt om å merke seg denne organisasjonens påpekning av at tilsynsutøvelsen i regi av det kommunale brannkorps ikke fungerer bra nok. Og vi ber også regjeringen om å skaffe seg bedre oversikt over hvorfor det skjer såpass lite sanksjonering av brudd på brann- og eksplosjonsvernsloven, for det finnes, vidt meg bekjent, ikke rutiner for å registrere omfanget av hvor ofte det har vært nødvendig å ta i bruk sanksjonsmidler i etterkant av tilsyn, og eventuelt hvilke sanksjoner som brukt. Som nevnt i replikk til saksordfører, så det altså en ulik praksis mellom mattilsyn, skjenkekontroll versus huseiers ansvar. Det kan sikkert være gode grunner til det, men jeg tror ikke alle grunnene like gode. Og hvorvidt regelverket for svagt, vil altså statsråden om å klargjøre om han deler saksordførers oppfatning at man bør se på regelverket og vurdere eventuelle endringer i det for å sikre strengere sanksjonering av brudd på loven. Høyre mener også at det viktig at regjeringen jobber videre med de utfordringer som har fremkommet i forhold til de spesielle utfordringene som når det gjelder utenlandske arbeidstakere og asylsøkere, med sikte på å komme i bedre dialog med disse. De brannene vi har sett i for eksempel Urtegata og i Drammen burde blitt forebygget bedre. I tillegg så ber vi om en kommentar hvorvidt finansieringsordningene av for eksempel boligsprinkelanlegg eller såkalt mobilt automatisk slokkesystem til personer som pleietrengende eller har behov for assistanse ved rømning adekvate og tilstrekkelig i dag. Jeg ber også statsråden om et senere innlegg å klargjøre om regjeringen vil bidra til å sikre at det klare retningslinjer for forholdet mellom brannvesen og avtaler om hvordan varsel om utløst røykvarsler hos selskapenes kunder skal håndteres av brannvesenet. President, det ikke bare samhandlingsreformen som forutsetter bedre samarbeid på tvers av kommunegrenser, og aller helst færre kommuner. Høyre ikke motstander av at det utvikles insentiver til at flere kommuner inngår interkommunalt samarbeid, men spørsmålet om kommunesektorens tendens til å utvikle interkommunale selskap en masse bedre for demokratiet enn endringer av kommunegrenser. Avslutningsvis så vil Høyre advare mot Sivilforsvarets beredskaps- og kompetansesenter Rogaland, Sivilforsvarsdistrikt, Vaglereiren Sandnes, at det foreslås nedlagt. Et klart flertall av høringsinstansene og miljøer som har betydelig kompetanse innenfor sivilforsvar, samfunnssikkerhet og beredskap, har både tidligere og nå stilt seg negative til forslag om samlokalisering av Sivilforsvarets kompetansesentra. Å legge ned i en situasjon hvor det underdekning på mannskap, og utdanningssentrene må drive med kursing langt utover sitt samfunnsoppdrag for å skaffe inntekter nok, så vi litt i tvil om det bygger på det som kan regnes som realistiske økonomiske gevinster ved en eventuell samlokalisering. Høyre ser ikke at behovet for kompetanseutvikling i Sivilforsvaret blir akkurat mindre i tiden som kommer. Avslutningsvis så vil jeg på Høyres vegne varsle at vi støtter forslag frem til salen nummer 2 fra Fremskrittspartiet.